Yeah. Bogen på ettermiddagsskiftet. Det er ikke uventet. Jeg heter Peder Birkelund, og jeg har valgt å investere en god del av mine egne lommepenger i denne informasjonskampanjen. Det jeg ønsker med informasjonskampanjen er å vise at Tonsenhagen er mer enn bare en bussdestinasjon. Men med fare for å være djevelens advokat, misforstå meg rett. Tonsenhagen har et rikt utvalg av busser i nordgående, sørgående, vestgående, østgående og sentrumgående retning. Dette er Kaffehjørnet. Det er den lokale hjørnesteinsbedriften. Her samler tonsingene seg for å snakke om løst og fast. For det er viktig at vi tonsinger holder sammen. Vi har et dårlig rykte, og vi er i ferd med å drukne i rykter om at buss er det eneste vi har. Tonsenhagen er ikke det der busstedet, hører jeg folk si sarkastisk. Tonsenhagen ringte. De ville ha tilbake bussen sin, hører jeg noen si. Bor du på Tonsenhagen? Bor du inne i en buss da? Du lurer kanskje på hvorfor jeg står midt oppi denne asfaltjungelen. Vel, sannheten er at denne bueformede asfaltvelodromen fylles opp med intet mindre enn vann i løpet av sommermånedene. Og vet du hva? Jeg tror det skal bli fint med en badedam for oss her på Tonsenhagen. Hadde finfolket nede i sentrum sett det her, så ville de sluttet å omtale Tonsenhagen som bare et busstopp. Det er jo klart det at all uvitenheten og alle kommentarene, det er noe som går innpå en. Og det er viktig å huske på, midt oppi alt dette, at Tonsenhagen er uendelig mye mer enn bare buss. Yeah.